gjestene fra Lillestrøm tar ledelsen 1-0. Målskårer nummer 9, Arni Williamson. Gjestene fra Lillestrøm har foretatt et spillebytte. Ut gikk spiller nummer 4, Marius Amundsen, og inn på banen nummer 40, Tarek Al-Mukauten. Hey!
Vi har følgende vinnerlodd trekt uten bedøvelse. Brannslukningsapparat og røykvarsler gitt fra Firesafe. Grønn er... Videre har vi en lykt med mer. Vinnerloddet er grønt, bokstaven er O, og tallet er 31. Fra Lillestrøm tar ledelsen 2-1 på straffe, spiller nummer 9, Arni Brihansson. Forsa Fula inn med kula. På straffe spiller nummer 9, Arni Williamson. Stillingen er 4. Da takker vi alle involverte for kampen. Gratulerer Lillestrøm med seieren og ønsker samtidig lykke til videre på veien til Ullevål. Takk for i kveld og vel hjem!